Dette her er MC Halvor om å kjøre for fort. Ikke kjør for fort på vår vei, for du kan kjøre på søte dyr som koser seg. Du kan ikke rekke alt mulig, da får du heller kjøpe deg et privat fly. En gang ble jeg påkjørt, og det gjorde vondt, på grunn av en dust som kjørte alt for fort. Etterpå var han jammen meg lei seg, men det var på grunn av bilen og ikke på grunn av meg. Nei, jeg kjente en due som het Per. Han døde fordi han ikke rakk å flakse av sted. Jeg savner duen, min gamle venn, men jeg håper at jeg en dag får se han igjen. For hvis du ikke skjerper deg, så må jeg besøke deg med en pose godteri. Og så er målet mitt å gi deg hull i tennene, og da kan jeg love deg at du vil angre. På at du kjørte for fort, som den egoisten du er. Men nå har du hull i tennene dine, din dust. Så nå sitter du der med dårlige knær på grunn av vekta fra alt godteriet, og angrer på at du kjørte for fort med bilen din. Amelie, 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 Amelie.